Ja, Kåre Ingebrigtsen, ny hovedtrener i Rosenborg. Det, hva synes du om det? Nei, det veldig gledelig det. Vi har egentlig bare ventet på det. Vi har vel sett at det har ligget i kortene en stund, og vi er veldig glad for å ha han med videre. Vi tror at det kan bli veldig bra. Ja, hvordan var reaksjonen i spillergruppa? Nei, jeg tror de aller fleste spillere var veldig fornøyde. Mange har nok skjønt at det har gått litt den veien, og sånn sett ikke... Det var ikke noen store overraskelser, var det ikke. Men jeg tror veldig mange har hatt det veldig morsomt den tiden har vært her, og resultatene har ikke vært så verst, sånn at det skal nok bli en bra match, det. Hva tenker du nå om neste år? Det blir spennende. Det er ikke noe tvil om at... Det er gull som gjelder i år igjen, det har det vært de siste årene, men vi har ikke truffet helt. Det er det som er målet, og det er det vi går etter, og Kåre var veldig klar når han sa noen ord i sted, at i 2015 så skal vi vinne nå, og det virket som at det var klart og tydelig budskap det. Det var mange både på banen og på tribunen som hadde gøy utover høsten her, blir det mer moro neste år? Det tror jeg absolutt det blir. Jeg tror vi har startet på noe som kommer til å bli veldig, veldig bra. Og jeg føler veldig utvikling i spillergruppa. Jeg føler at høsten har vi brukt på å bli bedre, både som enkeltspillere og som lag. Vi har trent veldig mye og veldig bra. Og jeg kan ikke se for meg at det ikke skal bli bare bedre og bedre. Kan du si noe om hva Kåre er flink på? Nei, han er veldig flink med mennesker, han er veldig flink å behandle folk på laget. Han er flink til å måtte ta den praten med dem som trenger det. Og så er han veldig dyktig på feltet, han vet hvordan han vil spille fotball, og han formidler det til oss sånn at vi også skal skjønne det på en enkel og grei måte. Så det er kanskje hovedtrekk.